Heldigvis. Heldigvis er vi sterke. Heldigvis hadde vi gjort det. Fy. Det er greit. Sekken din er greit. A bag is also okay, but this and this is way too much. The boat. The boat. Sikkert der. Rett frem. All right. So, we are at the river. Oh my goodness. Det er ringen, Lyder. Jeg tok med meg inn i her, alle fra feltet, vet du. Hva er det her for det? Ja, det er den dine, ja. Super. Nå. Prøv nå da. Er det packraften? Ja, men det er... Det er fremdeles litt tung, altså. Ja, men det er veggen som er så mye, da. Ja, ja. Men du ser at det er mye sånn. Ja, og jeg går jo bare på litt av. Men vi skal ha den tosen, ja. Men skal vi sette dette i veggen, og så ta den over? Ja, nå blåser vi opp packraften, og så ser vi. Så the plan is to... blow the pack raft. We have too much stuff anyway. Follow somewhere there and down there. We can probably camp one day as well, and all the other side as well. I think it's good that we actually spend the place here by the border. Might be a good idea. Cool. All right. That was difficult to actually put on. Not sure about this, but... Right? Yeah! Yeah! Oh shit! Yeah, let's go. It's not pretty high water. Nope. Sånn ja. La dem bare stå litt. Sikker jo ikke ned, ja. Like greit til å være første dagen. Ja. So it's the first day, so I think we're gonna stay right here. And we're gonna pretty much
Oliver, Oliver, Oliver. Den går, liksom. Det svømmer bedre enn går, liksom. Se, det er allerede kommet frem. Sånn. Oliver, gå i jakten da. Vi trenger mat. Populærsvømmeren kan gå an. Vi spiste reinsdyr i går, Lalo. Vi spiste reinsdyr i går. Da har vi dass. Der kan vi tenne bål. Lage ved med det her. Ja. Ja, perfekt. Ja, ta den hvite greia. Som du skal ha oppi her først, og så prøver du å tenne med tennstålet. På den. På den da? Bra, Oliver! Du klarer det selv! Åh, jeg får ta det igjen! Sånn! Ja, det er bare steinene. Men de har alt der mat. Det er kjøleskapet. Perfekt! Vi har det lille dupp der. I skivetiner, i tinneskiver, ikke sant? Og så tar vi... Sånn, den er sånn spart. Godt. Bra. Nice. Is it good? Is it good? No. Er det en fin stekepanne, Lalo? Veldig fin. Ja. Det tok jeg med vidje, med skrøkart. Ja, bra. Takk. Ser ikke ut at han har vasket den her. Sorry Oliver, det blir Fanta på deg. Hæ? Det blir Fanta på deg. Mer, det er godt senere. Ok, skåla! Hva er det? Eller moho, eller? Det var rart den hang på. Skål! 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 Skål, Oliver! Skål, Oliver! Skål! Ja, det var godt, Lalo. Ja da. Fy søren. Bra. Jeg bare gjør sånn, da. Ups. Jeg må bli litt varm. Så jeg putter. Biff med moho. Og sennep. Biff med biff. Og sennep. Hvor mye? Et kilo, 200 gram. Så.
So we are very lucky with the sun because it's not much. It's very, very black there, and there is very black, so... What's a good food, Lalo? Vi overlever. What? Beef? 800. Oh my. Good. I think we're gonna... Me and Oliver is gonna sleep there. It's, the weather is a bit unstable, so you wanted originally to put a hammock. I was supposed to put a hammock there, but I think we're gonna sleep in the tents. Lalo has the Nordtent van one over there. Skal ikke han besar? Ja! Orreo 6! Jeg må ta kvar deg sikkert at du går til det. Kan du må selv... Ja, det kan godt, ja, gjør det nå. Kutter på den der, så kan vi... Det blir ikke så... Det her så... Mye... Hva gjør du, Oliver? Ja, men det må være to på den her. Det må ikke være to. Legge spor sånn, ser du? Legge spor. Og så etterpå så må alt gå en gang. Må ikke i. Da må de begynne å gå videre. Videre. Og så det er ikke mye kraftig du må gjøre. Hør nå. Det er ikke kraftig. Det er bevegelse hele tiden. Ja, bare ta ut alt sammen og bare gjør i stand det, så... Perfect. Now we have coffee too. Wow, that's a bit too much actually. Oh well. Ja, jeg tok litt for mye, men... Så er det bare å vente litt, og så snur, og så åpner jeg den og ser om den er bra. Hvor er det reinstyr da? Det var enorme med mange, så. Sånn. Ja. Ikke skremme nå, Oliver. Det der kommer da... Bare ta den biffen da! Forsiktig med knivet nå. Oliver! Ikke kjære grønne trær! Oliver! Ikke kjære grønne... Ikke eksperimentere med levende trær! Det står tydelig at du ikke skal gjøre det. Gjerne ta en busk.
Hei, pappa! Hei. For nå har du sluket, nå kan du ikke la det stå. Bra, Oliver! Nå står vi helt stille også, for jeg har ankeren på. Ikke det kult? Ja. Og så stopper du litt. Og så reeler du. Det er sånn man skal gjøre med sluken. Hvis du kjenner at det napper, Oliver, at du kjenner at det faktisk biter, det ser du, da må du bare dra i litt i randet. Det er noen som holder i den, og den sitter i. Vis den til Abelo. Abelo, se! Ja, veilig! Bra! Oliver leder! Ja, jeg kan gjøre det. Nei, jeg må ikke ta ut de. Nei, jeg må ikke ta det. Jeg skal gjøre det, ja. Nei, det er fordi det er jo bare... Det er ikke så farlig. Det er jo bare... Fint, det. Here we go! Hun! Er det ikke hund? Det er en abuelo. Nei, det er en hund. Er det en hund? En Oliver. Hva? En Oliver. Nei, vent. Jeg er ikke klart enda. Ja. Nei, vent. Pip, pip, en ful. Good night. Good night, Oliver.